Jeg ofte på jobb på ekstreme steder. Påskyndingen ofte veldig sånn ekstreme. Det kan være ekstremt kaldt. Eller når jeg fotograferer under jorda. Møkkete, trangt, og kamera dunker ofte borti ting. Og veldig ofte kan jeg kun ha med ett kamerahus. Derfor er jeg helt avhengig av å ha et kamera jeg kan stole på 100%. Og da er valget naturlig 5D. Jeg vel først og fremst en historieforteller. Det vel det som egentlig mitt kall i dette med foto. Å fortelle en god historie med gode bilder er viktig for meg. Og så bunkeren i Høvik, liten bunker, hesteskobunker, bygd av tyskerne under 2. verdenskrig. Tyskerne gjemte seg der, og det å få lov å gå inn der, det vi alltid gjør når jeg er under jorda, sånn at jeg stopper midt inni, slår av lyktene, bare mørket, og så kjenner jeg på den følelsen at her gikk det så tyske nazister under 2. verdenskrig, akkurat her hvor jeg nå står. Det er en fantastisk følelse, faktisk. Det er noe som driver meg veldig på disse jaktene mine. Hvis jeg jakter på et motiv og klarer å fange det, så er det en kjempegod følelse, selv om bildet kanskje ikke blir brukt senere. Men den der følelsen av å oppnå noe når man er under jorda eller hvor som helst, et bilde man tenker på, herlig følelse. Ja, så det er klart at det er jo en forutsetning for meg når jeg er på jobb. Jeg drar ofte til steder som er langt utenfor noe verksteder eller steder hvor jeg kan kjøpe nye batterier eller nytt kamera. Så jeg er jo helt avhengig av at kameraet fungerer sånn som det skal. Sånn som klatre under jorda, det kan være en time, to timer hvor vi klatrer under jorda, og så kommer jeg fram og skal ta bilder. For da må jo kameraet fungere, og jeg kan ikke ha med to kameraer, for det er ikke plass. Så jeg er helt avhengig av at kameraet jeg har med meg fungerer 100%.